Vi gjør oppmerksom på at programmet kan virke støtende. Hei kjære, kom her, vi skal stå her, vi skal, du skal komme ned der, vi skal gifte oss. Du må gå opp der. Åja, jeg skal opp der, ja. Ok. Du må følge meg, onkel! Du er så godt å følge meg bort. Jeg går selv, jeg. Legger seremonien! Det er mann for deg! Nei, du skal ikke lete deg med onkelen din! Hva? Nei! Kom deg vekk! Du ødelegger seremonien! Gå bort! Nå er lei av han her i tosken, nå skal jeg finne han! Nei, jeg elsker han! Jeg vil gifte meg med han! Nei, nå hører du etter! Nei! Ja, nei! Kom. Hva gjør du? Jo, nå kommer du her! Nei, au, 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 au! Hei, du! Au, hva er jeg? La være min dame! La hun være! La hun være, sa jeg! Hun er min dame. Ditt jævla svin nå! Hva er det du driver med, onkel? Du har drikt alt for mye! Jeg har så vidt drukket! Ditt jævla svin! Nei! Au! Nei! Nei! Au! Hva blir du med meg, de jævla ordene? Nei! Hva gjør du? Nå skal vi hjemme, nå skal du gifte deg med drittsekken med. Han kjenner bare å bry deg. Au! Alt er pass. La det pass opp deg. La oss være, onkel! Gå hjem! Kom her, kjære deg. Det er for faen meg glitt. Se fra når han... Au! Han ødelegger seremonien vår. Å, det var vanskelig å løpe med høye hæler. Hei, ligg nede der, ligg nede der. Nå har du drittig på draget, du! Nei, fortell meg... Nei, ikke slåss, onkel, stopp! Nei, han er ikke bra for deg. Jo! Det er du som er en skam for familien! Vet du, jeg er syk i hodet! Du er bare... Au! Nei! Da blir du med meg hjem! Nei! Jo! Skal du... Au! Skal du slåss mer, hæ? Vil du slåss mer? Au! Nei, du mistet hatten din! Jeg skal fikse på hatten. Det er brillene mine, ser ikke en dritt. Nei! Ja, det er bare gryselig musikk her. Ja, nei, sitt fast i treet, jeg klipper meg fast. Nei, hva kan jeg... Oi, det er politi. Hei, det er ja, mange hallo. Timer siden jeg ringer på. Ja, ja hei, Sondre, ja. Politiet. Ja, var det noe problemer? Ja, han står der, vi har bindet han fast i tre, han står fast der oppe, vi er lei av... Hjelp meg for helvete! Han prøver å ødelegge bryllup. Ja, han slo mannen min. Han har kryddet han fast i tre, han klikker her. Han drar henne i året, han slår meg, han slår henne. Jeg slår litt tilbake for jeg får kontroll, og jeg setter han fast. Vent litt, mister, jeg må bare ta sånn ro ned denne radioen litt her. Kan du kvitte opp hendene også? Neida, sånn. Det kan bli meg dyrt. Ja. Knyt opp hengen! Jeg bytte han fast i tre, etter jeg slår han litt, fordi han slår meg, han slår min kone. Hun er nå min kone. Ja, gratulerer. Jeg river henne i året for å ta henne bort. Takk. Jeg kjenner ikke fingrene mine.
så derfor jeg... Har du noe legitimasjon på det, eller? Mens du får lockført det? Ja, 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 ja. Jeg vet ja. Hvem du er, du vet hvem jeg er også. Å, herregud. Ja, jeg tror jeg er noen boka mye mer av han. Ja. Skal jeg se, jeg kan snu meg, så kan du finne boka din. Skal vi se. Men du kan jo gjøre meg tjeneste. Kom litt an på hva det er. Det var han onkel som skulle kjøre den limousinen tilbake til sentrum. Med oss bakke. Og han har drikket alkohol og ikke kan kjøre. Kan du kjøre limousin? Du kan få en champis. Ja, nei, jeg drikker ikke det så. Vi har alkoholfri, men... Vi har alkoholfri også. Jeg har champagnebrus, er det vel? Ja, ikke sant. Ja, for det var han som skulle kjøre, han har fått seg en for mye, da, eller? Ja, det er han der oppe. Det er han der oppe som skulle kjøre. Åja, åja. Ja, nei, da skjønner jeg at han ikke skal kjøre noe limousin. Gi meg 5 minutter, da. Skal jeg ta oss og se om vi kan få ordnet noe her. Du redder dag hvis du fikser en som kjører limousin, for det ødelegger hele dag. Vi kan ikke være her oppe i Nittedal, dritplass hele dag. Skal ned til hotell, opera på sentrum. Ja, så er det jo snart bryllupsnatt da. Ja, jeg skjønner det. Nei, men gi meg 5 minutter da. Så skal jeg ta oss og sjekke litt, og så kommer jeg ned igjen til dere. Ok? Ok, tusen takk. Ja, jo. Jeg skal aldri mer være kriminell hvis du fikser. Det tror jeg lite på, men det er noe for så vidt greit. Tusen. Fy faen, så bra det står. Vi bare vinker av dem. Der han kommer der. Ja, endring i planene. Limousinen start. Dere skal sitte på med oss. Vi skal frakte dere hjem. Eller dit dere skal. Skal jeg få prøve å drikke meg drit av full for å drukne sorgen? Bare vent litt. Trenger ikke kjøre fort, bare litt blålys. Så vi føler oss litt spesielle. Ja, får prate på klokka min. Ja. Han der onkeren din, frue. Han stjal limousinen og kjørte av gårde. Ja, det forundrer meg ikke. Nei, så han kan mest sannsynligvis hentes i arresten senere, så fort vi finner. Nei, bare la han bli der. Du kan godt få han. Det er min gave til deg. Nei, jeg tror ikke han er noe... Takk! Du kan kjøpe han av meg for 2 kroner. Han er ikke verdt mer. Nei, vi tar gratis. Vet du hvor han kunne tenke seg å dra, eller? Sikkert på den pub. Jeg eier pub Nittedal. Han er sikkert der borte. Den drikker gratis på mine penger. Ja, helt sikkert. Og et pub, Felix pub. Jeg eier Felix pub, du vet. Derfor han drar dit, drikker gratis. Ja, men som vi sa dette på at du sikkert var borte Felix pub og drikker gratis for at jeg eier deg. Jeg skal kjøre! Nei, men vi kan ta og kjøre ned til sentrum. Jeg ordner det. Kan du kjøre med blålys på? Du trenger ikke kjøre fort, bare med blålys, så min kone føler seg spesiell. Ja, jeg ville følt meg ganske spesiell om jeg fikk sitte bak en politibil på bryllupsdagen, uten hjelp. Uten det jeg har gjort noe selv, og vite at jeg har gjort noe, og vite at jeg har gjort noe. Ja. Nei, men skal vi ta oss og gå opp, og så ordner vi det. Vi får til det. Ja, først må du bare klare å låse bilen i det hele tatt, da. Du skal alltid være så ekkel, men det er utrivelig arbeidsplass. Ekkel, hadde du klart å låse bilen, hadde du tatt limousinen. Hvis du noensinne slutter politiet, trenger vakt på Felix pub. Ja, ikke ta han. Nei, ikke ta han heller. For Felix pub, du har trivelig arbeidsmiljø. Du kan jobbe med min bror Magnus. Magnus? Jeg har jobbet med din bror Magnus før. Så... Er det Magnus Halsen? Nei, takk. Det er Magnus Halsen, ja. Jeg er Morten Halsen. Halsen. Er det Morten? Du...
Har du fått fikset? Hva vi skal hete til etter nå? Er på Felix nå. Har du fått fikset Audun? Kjemmer med, eller? Jeg er ikke Magnus, jeg er Morten. Jeg får fikse Odi flere snakker. Morten, ja, sorry. Ja, nei, for at siste gang så hadde du bølka den i senter. Ja, den er reparert, den er på reparasjonen nå. Ja. Skjønner, skjønner. Åh, er det rappen? Er det rappen? Kom her, kjære, jeg skal åpne døren. Oi! Nei, tusen takk! Vær så god. Så, hvor lenge er det til å være gift da? Nei, det... Hvor lenge vi har tenkt til å være gift? Det var ikke noe fint spørsmål. Det er vel til døden skiller oss ad? Hvis hun blir irritrende, det skjer i morgen. Det er bare å ringe 0-800 og du blir singel. Svar oss. Bare, kan du bare være stille litt grann? Ta over. Det er så... Det er så bra. Det skjer i morgen, da. Ja, vi har finnet limousin på Felix Bøb. Vil dere se okeren din i håndhjelden? Ja! Ja, ja, det blir beste bryllupsgave! Ja, det er helt greit, da skal vi kjøre oss det. Vi skulle ikke lagt den i bakken nå, da, eller? Sett et drikk her på Felix, når man kommer, ja. Nei, det blir ikke mye. Til Felix? Ja, for litt jeg bare vil dere se okeren og skrive et hjelp. Ja, men du vet at vi må... Se, der er han! Der er... Er han død? Har du tatt noe blåsprøve på det, eller? Jeg håper han er... Hæ? Nei, vi har akkurat fått den av ute, egentlig. Som å behandle gelere i det her. Ja. Nei, men det er bare å... pågripe den for fyllekjøring, og så... får vi ta disse her videre. Og nekte å følge politiets pålegg. Han har nektet å følge politiets forelegg også, så... Der er du, ditt jævla svin! Nei, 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 nei! Oi! Au! Ligg! Det er bra. Ligg, sier jeg. Nei! Ja, det går bra med meg. Det går bra med meg. Slutt! Så bra. Her er vekk! Ligg i ro! Au! Au! Kom så. Au! Jævla nisse! Førerdøra på bilen min. Gjør du hente den kjettingen som ligger der? Du skal dø! Jeg skal knivstikke deg! Oi. Trusler mot politiet. Jeg snakker ikke til dere. Jeg snakker til en drikk som kommer mot meg. Jævla svin. Du skal dø! Morten, du skal dø! Jeg skal knivstikke deg! Morten, det er bryllupsgaver ditt. Du kan ta sånn feste de kjettingene beina på, tror du? Ja, jeg tror ikke det var sånn. Jeg tror jeg på deg på ordentlig. Åja, det er så tøft det. Jeg skal vise hvor rart det er når du har faen meg 9 mm i høvet. Vent, jeg har litt gaffateip i den limousinen. Nei, jeg trenger ikke det. La meg gå! Skal vi få på... Ja, bare få på en maske, altså. I helvete! Nei! Nei, vi trenger ikke gaffetapp, ja. Du, nei. Du, Morten, legg den gaffetappen. Sitt stille! Nei, Morten! Sånn! Nå må han være stille. Au! Au! Du tok meg bak min! Au! Ja, vi får den i Passaten også, for det er kamera. Vi kan sette deg bak i bilen! Det er jævla svin! Drape deg! Ha det, onkel! Du skal dø! Så legger han bak i, vi er sånn... Vi er sånn skille vegger, vi er her oppe i Mike. Hadde knott. Au! Hopper du drukne dere i alkohol? Au! Faen! Ja, nei, nå må du...
Hodet mitt er hjerneskadet for livet nå. Du var hjerneskadet fra før, det går bra. Gratulerer med dagen da. Jo, takk da. Den i helvete! Tusen takk. Han er hjerneskadet fra før, du trenger ikke bekymre for hodet hans. Nei. Det er som grå saus inni der, det bare skvalper rundt overalt. Ja, ok, greit. Ja, vi skal ta oss og kjøre dere inn, vi kan ta limousina. Hvis du tar limousina, så kjører jeg bak. Så får jeg gratulere med onkeren. Nei, bryllupet. Nei, du skal gjøre sånn lyset, takk. Vi kan jo gi politieskorten til stasjonen, vet du. Det kan vi. Ta oss og kjøre han innom LMK-en. Nei, vet du, han kan få lov å være med. Ja, du skulle kjøre limousinen. Han er jo slekt. Tusen takk. Jeg prøver jo for helvete! Jeg skulle kjøre X5. Det skal du ikke, du skal kjøre limo. Ok, vi er der, ja. Nei, vet du, det går faktisk fint. Jeg stoler mer på meg selv enn deg. Ja, det tenkte jeg. Fritz får kjøre først! Da blir det med onkel nå. Onkel Pau-Pau. Drep han det, Morten, han gjør faen meg død! Jeg kommer ut fra fengsel! Jeg dreper henne med skjøtet! Hvor er dere? Hvor er dere skal hen? Tone Hotel Opera. Vi har bryllupssuite der. Koster 100 kroner per minutt. Jeg har regnet. Det er kjempedyrt. Nei, skal vi begynne å ha sex bak her? Nei. Jeg ruller opp skillevegg. Trenger dere mer varme bak der? Jeg fikk koden 9 i oss. Ja, vi trenger varme, vet du. Ja, skal jeg justere. Skal jeg se. Sånn, da blir det bedre etter hvert. Tusen takk. Kan du skru av høytaleranlegg? Jeg tror ikke du vil høre denne. Det er greit! Bing bong! Det er så jævlig bra! Åh, Anita! Ja, fortsett der! Gjør jeg det bra? Åh, det er best! Anita! Ja! Jeg dør! Ta meg i toeren! Ta meg! Låne handjern fra politi. Jeg skal spørre han når vi kommer frem. Jeg låner handjern fra... Det venter, Pedersen. Jeg spør om du kan låne batongen også. Jeg skal spørre om vi kan... Hei, hører du oss? Hei, politimann, du hører oss. Kan vi låne handjern? Kan vi låne batong? Vær så god! Tusen. Å, så mild. Jeg skal straffe deg, ja. Ja, straff meg. Jeg har vært en slem jente. Jeg tror kanskje du heller må straffe onkeren din, for jeg tror han har fylt bensin på bilen. Jeg har hørt at onkeren din har ikke fylt diesel. Vi skal hente drivstoff til dere. Tusen takk for lån. Tusen takk for det der snitt. Ja, det ligger antibak-servetter. Ta oss og trørker. Det er jo greit. Jeg vil egentlig ikke ta det imot. Onkel Knut er nå i fengsel. Det er han på tide. Ja. Å, jævlig artig og jævlig bra rollespill av det, oppdraget da. Ja, det var det. Gikk jo 10 ganger bedre enn vi kunne forestilt oss fra politiet sin side. Egentlig. Hvor kommer den inn?
like trang her som i din mose. Helvete! Her like trang som din fitte. Hæ? Som fitta mi? Jeg har ikke fitte. Åja, oh, nei, sorry. Jeg trodde på at det var... Og er fortsatt høyt alle... Vent litt, vent litt. Jeg må åpne dør til Anita. Men nei, oi, jeg skal åpne dør. Nei, jeg skal kjøre nærmere døra. Bare kom, jeg skal åpne døren til Anita. Karakteren er en jævlig bøk også. Hvem sin? Resto. Ah, tusen takk, betjente. Det var så hyggelig. Tusen takk. Gratulerer. Tusen takk. Gratulerer. Tusen takk.